Ja. Du, vet du, Mathias, du er helt unik, altså. Snakker meg om musikalitet. Altså, det atomene dine, de bare svirrer rundt der i musikk, altså. Dette her er bare helt fabelaktig. Du er en fest å høre på. Og takk for at du er på Norske Talenter, og at det norske folk har stemt deg fram, altså. Fantastisk. Takk skal du ha. Det er så mye glede i hver tone du spiller. Det er så mye kjærlighet. Det er så mye trøkk. Og jeg vet at norske folk elsker deg, for jeg har bevis på det. For taxien jeg tok hit i dag sa, han trekkspilleren må vinne. Mathias, du er helt rå. Takk. Jeg digger deg. Takk skal du ha. Du, bare så kjapt. Du inspirerer meg hvordan du lever i når du spiller det her, og så tek... Jeg har ikke noe å si. Dette er helt sjukt. Takk. Jeg må bare si at fatteren da, han var fan av Carl Julnarbo. Det var liksom generasjon. Jeg tror nå er han fan av Magnus, altså av Mathias. Altså Mathias, du er helt... Jeg blir helt still. Jeg tror ikke det er mulig. Det er fantastisk bra. Takk. Åh, ja. Mathias.